Hei og god morgen. Jeg nå på vei til jobb. Klokka 8.35, og jeg skal være på jobb til klokka 9. Så dette var en veldig tidlig morgen. Stine hjemme, så vi snakkes senere. Is there even such a thing? Can we switch up all the rules? And imagine a utopia. Nå begynte det selvfølgelig å regne, og jeg gikk på med regnet. God torsdag! Jeg regner med at dere har hørt fra Jenny allerede, siden hun på jobb. Jeg har fri i dag, så jeg skal egentlig bare være hjemme. Og så når Jenny kommer hjem fra jobb, så skal vi fikse oss litt, spise, og så skal vi senere i kveld ut på byen. Følg med deg! Følg med deg! Nå skal jeg rett og slett bare spise frokost min, finne noe å se på TV, og så ser jeg hva jeg finner på i løpet av dagen. Følg med deg! Say it enough, it gets ingrained in my head, and I start.
I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Pointing, blaming you, you did not know how. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Ja, i mukbang-videoen vår så sa vi at vi brukte cirka like lang tid på å fikse oss. Men hvem er det som er klar nå, Jenny? Ikke du! Jo, nå løper jeg akkurat opp for å skifte for sånn tredje gang. Nei, jeg har ikke prøvd! Jeg har ikke bestemt meg noe! Bare tuller! Du skal ut på bloggen! En time senere. Da er vi klare for vors! Så nå har vi sminket og ordnet oss, og så skal vi ned til venninnen våre som hoser fors. Så vi får vært med litt på faderuka, så det blir bra. Ja. Så ses vi på bil! Ja.
er vi på vors. Det er veldig tidlig vors enda, så vi er bare to. Vi koser oss. Nei, to, tre. Klare for i kveld, eller jenter? Ja! Nå er vi på vors. Vi koser oss. Ikke sant, Jenny? Vi skal på Heidis i kveld. Det blir bra. Jeg sjekker ut Heidis, vi har ikke vært der før, så det blir bra. Nå er vi forbi!